intervju med Arne Inge Sæbø, som forteller om Vikøyri. Vikøyri blir jo kallet en strandstad, eller en strandsikker stad, og folket som bodde på Vikøyri var kallet strandsikkere. Og det er litt spesielt at det er en så tettbygd husklynge i en bondebygd. Det var mer vanlig der det var godt med fiskeri eller trafikknutepunkt eller gruvedrift eller noe. Men her var det altså en tettbygd klynge i en bondebygd. Men vi finner også akkurat det samme i Sogndal, der det heter Sogndalsfjøra, og i Lærdal, der det heter Lærdalsøyri. Og opphavet til disse her strandsikkerstaden, det er at det der var en såkalt allmenning før. De som hadde gardsbruk oppe i bygda hadde behov for tilgang til fjorden eller sjøen, og slik oppstod det en da kunne kalle allmenning, eller det en kalle allmenning. Og de første som slo seg ned på Vikøyri, da var fattige folk. Og hvis vi går så langt tilbake, så tidlig på 1600-tallet, så vet vi bare om at det bodde to husmannsfamilier på Vikøyri i 1611. Det kan det ha vært flere, selvsagt, for dette er usikre tal. Gav vi til midt på 1600-tallet, så er det registrert 14 husmannsfamilier der. Så det var i hvert fall ikke mange som bodde der. Så denne, det jeg kan kalle en skikkelig folkeøke på Vikøyri, det kom ikke før på slutten av 1700-tallet og fremover. Og når du tenker på Sentrumsgata og Hovedgata, ikke sant? Der er jo mange hus i forholdsvis like, og alle hus rundt Hovedgata, de er jo oppbygde etter branden i 1922. Det har jo vært to store brander på Vikøyri, og den største var jo i 1838. Da brann jo, så å si, hele Vikøyri ned, eller hele, ja, vi kan si hele. Slik at alle hus på Vikøyri er faktisk bygde etter 1838. Og formannskapsloven kom jo i 1837, slik at før den tid så eksisterte jo ikke det vi i dag kaller kommunestyret. Så noe av det første, det nyvalgte kommunestyret, eller formannskapet, så vel det heter på den tid, måtte ta tak i, det var denne storbranden på Øyri i 1838. For folk var mist huset sine, og nøden var stor, selvsagt, men jeg fikk jo hjelp både fra nabokommuner og fra Bergen, og det var løft penger fra sentralt hold til oppbygging. Så det var jo egentlig en nasjonal katastrofe, eller ja, for det var så stort. Så, men i 1922, i den nye branden, så brann jo bare huset rundt Hovedgata mi. Breide seg ikke lenger borte på Øyre. Men det som var butikker der da, brann i, slik at det ble bygd opp etter 1922 og fremover til 1910 på 30-tallet kom den siste butikken. Men i dag er det jo ikke alltid butikker der, ikke sant? Det er frisørsalonger, og det er kafé som nå ikke er åpen heller, og ja, en del av huset står jo delvis unyttet. Ja. Men var det ikke i brand i 38 at det begynner å bli litt mer organisert? Ja, så var det som organisert var det jo ikke med noe på at bygget i. Det var det ikke, ja. Ikke bortuve på Øyri. Det var det ikke, så ofte har vært nok huset bygd opp på de gamle tomtene, ja. Det var det, ja. Ja, ja, det var det. Det har vært litt mer system på det
etter brannen i 22, blant annet, så er det jo, har vi jo en voldsomt brei sentrumsgata, og så går rett opp fra kajen, og det var det jo ikke før. Så det er jo brei gata med fortau på begge sider. Ja. Og slik så ble tegnet inn og rygglet etter branden i 22. Og jeg sa jo da at hovedgata går fra kajen og oppover, og kajen var jo, eller brygga var jo et voldsomt sentralt område før, fordi at det var fjorden Færavegen, og det var ikke noen veg ut av bygda før i 1942. Da fikk vart vegen til Vangsnes ferdig. Og så fikk vi jo veg til Voss, som vart åpnet i 1957. Så før den tid så var det jo ikke veg ut av bygda, så da var Bauta og fjorden var Færavegen, og når det var kom, så kajen var et voldsomt viktig område, ikke sant? Der hadde du lokale båtruter, og ikke minst båt til Bergen, til og fra Bergen. Og så når folk skulle til bygda, så var det å komme med båt, og det gjaldt gods og vare også. Og det var alltid mye folk på kajen, særlig når båten fra Bergen kom. Ikke sant, en ville se hvem som kom og hvem som reiste, og folk prekte med hverandre og fikk høre nytt, og mange gikk helt ned på kajen, andre sette seg ned litt lenger oppe, og det ble sagt at det kunne være så mye folk på kajen at de som skulle ekspedere godset hadde problem med å buksere seg i middel av alle folk som stod der. Og det blir jo også sagt at av en eldre kar som bodde på Øyri, at til og med når det kom båt om natten, så var det folk som møtte opp, og slik, det var liv og røre på Vikjøyri, uansett døgnets tid omtrent, slik var det helt til fjernsynet kom, fortalte han. Det var liksom folk var sittende mer hjemme. Ja. Men det er jo klart at dette med båttransport og mye folk på kajaren og slikt, det er jo ikke noe spesielt for Vik, for det var jo slik i hele Sognefjorden. Ja. Og andre plasser på Vestlandet. Og hvis vi da går videre borte ved Øyri, så kommer vi jo til neste rekke, så er vår som karakteristisk for Vik. Og det står jo at det er mange nøst, men det har jo vært enda flere. Og det som er spesielt i dag, det er jo at det er lagt veg framfor nøstrekja. Tidligere så gikk jo sjøen helt opp, slik at det var direkte kontakt mellom nøsti og sjøen. Det var lett å trekke opp og dra ut båtaren. Så det var jo en stor diskusjon da, når de skulle bygge veg, om de skulle legge den framfor Nøsti eller lenger sør. Helt opprinnelig så var han tegnet inn lenger sør, men så var det særlig handelsstanden og protesterte, for de ville jo ha trafikken gjennom hovedgata og forbi butikken. Og enden på viset var at det hadde vært lagt på fylling framfor Nøstrekja. Og det er jo fylt ut ganske langt, for etterpå da så kommer det jo en strandpromenad nå. Men særlig når det har vært bygd nye tunnelen og Gåteviktunnelen, så så en ulempen med dette, for da gikk det jo trailer og lastebiler med steinlass gjennom sentrum i Vik hvert tiende minutt, og det er klart at det er all tung trafikk så går tvert rett gjennom sentrum, ikke helt heldig, så det kan nok hende at med 10 stunder så blir den vegen lagd om og lenger sør og vekk ifra fjorden.
Nøstrekja er jo et karakteristisk trekk ved Vik, og Nøstri står tett. Det skulle bare være et hammerslag i mellom, og det er jo tre hus, slik at det er klart at brandfaren var stor. Og da i 1955 så brann jo da bygget der Sogn Gullsmed eller Fjordsul hele tiden i dag. Og da begynte folk å frykte ny storbrann på Øyre, så de begynte å bære ut av husene sine og opp på Ålmarki blant annet. Men heldigvis så ble det ikke noe. Det var bare det huset som stod der da som brann i. Men den her støtjen for storbrann på Øyre land satt i folk som hadde opplyft av branden i 22. Det var jo ikke noen som hadde opplyft branden i 1838 på den tiden, men de hadde nok helt sikkert hørt om det. Og da når denne direkte kontakten mellom Nøsti og sjøen ble bråten, så måtte de bygge en undergang. Og det er det jo framfor noen av Nøsti, der de kan dra ut båter, men det er jo så lagt at det er jo bare robåter, mindre båter, og kan dra ut der, eller større båter, så må du jo få deg på sjøen på andre måter. Og det blir jo sagt at den der undergangen, han var planlagt langer mot vest, men så var det de som hadde Nøsti rett at med der som undergangen kom, når de hadde flyttet material og alt bort der, sikkert de fikk undergangen rett at med Nøsti sine. Så er vi da kommet til et område eller en plass der det blir kallet Stortinget. Og dette var en av de mange samlingsplassene som var på Øyri, Vikøyri, men det var også slike samlingsplasser, andre plasser i bygda. Det var oppe på Dalaren, og det var oppe ved Hove kyrkje. Men altså, der kom folk i lag og satt og pratet og møttes, og når de har fått navnet Stortinget her, så er jo det fordi at det her diskuterte de nok mye politikk, og av da kom da navnet. Og det blir sagt at på 1920-tallet, når var bare noen få som hadde fått seg radio, så for de hjem og fortalte og hørte på nyheten, og så kom de tilbake etterpå og fortalte hva de hadde hørt. Så her ble det nok diskutert både lokalpolitikk, men sikkert også rikspolitikk. Ellers så står det jo her det en kallet en lassabenk. Den stod ikke her opprinnelig, han stod lenger mot vest da. Og her kom kararen og sette seg ned og pratet og da vi laget en ny lassabenk i 2019, så fikk vi en del øyringer til å sette seg ned som vi tok bilder. Og fordi at vi har et gammelt bilde som viser øyringer som satt på denne her benken tidligere. Og det var først og fremst menn som kom ihop og sette seg ned her. Og ellers er det jo å legge merke til i dag at det er jo kommet opp et monument eller minnestein over de reisende bort på Øyri. Og det er jo de etterkommere etter de reisende som selv har tatt initiativet til å henvende seg til kommunen om å få sette opp en slik en minnestein. Og det er jo, og begrunnelsen var at de hadde vært godt mottekne i Vik, og at det var så mange som var her.
i en periode. Så de har jo hatt, så å si, hvert eneste år en samling her, etterkommere etter det reisende. For det er jo skammelig hvordan storsamfunnet har oppført seg mot den folkegruppen. Ungarn ble jo teknet på foreldrene, fra foreldrene og sendet til institusjoner. Altså, de ville rett og slett prøve å få vekk den livsstilen de hadde. Nå er det jo kommet unnskyldning etterpå, da, men den kom alt for sent. Så det er skammelig hvordan de har vært, en har oppført seg mot de reisende. Ellers så legger vi jo merke til det som står langa bygde som heter Fellesnøste. Og det ble jo bygd da når vegen ble laget der han kom. Fordi at da var det en del som miste nøste sine. Og så fikk de da nøst i dette der Fellesnøste. Når vegen kom, så ble jo den gamle frelsa med en liande kloss i riksvegen. Så den også ble jo riven i tid. En av grunnen var at han stod så tett med vegen, men også, byen var jo voldsomt dårlig forfatning også. Og så da ble det jo på slutten av 60-tallet bygd nytt frelsesarmélokale ved Tomtebø, som eksisterer den dag i dag. Og på den tid før, så var det jo fast tilsette eller stasjonerte offiserer her. Men nå er det jo en familie, Osvald og Kona, som driver Frelsesarmeen stort sett. Og nå driver det jo påbygging, så det er jo bra. Nå ser vi et minnesmerke over en som heter Frans Olsen, og han var en person som gjorde det motsatte av mange viker, fordi at viker hadde en voldsomt stor immigrasjon. Det er bortimot 3000 som reiste fra Vik kommune. Og innbyggertallet i dag er jo knappe 2700. Så det er utrolig mange med etterrøte fra Vik i USA. Men han, Frans Olsen, han gjorde motsatte. Han kom til Vik fra Amerika. Begge foreldrene var fra Vik og hadde utvandret fra Vik. Men han kom til bygden på slutten av 20-tallet. Og ble en markert og særpreget innslag i bygdebildet. Og vi kan trygt kalle han en original. Og han fikk bo i et lite hus som er vekk i dag nede på Vikjøyri. Og han ble ikke minst godt kjent fordi at han laget seg en bukkaskinnsdrakt som han kunde bruka på begge sider. Han brukte den lodna sida ut når det var fint vær, og så den glatta sida når det var dårlig vær. Og denne der bukkeskinnsdrakten, den lukta sterkt, så han kunde vita til at han, Frans, var i nærheten. Han drev nå med forskjellig, fiska mykje, og han drev musikkskole, undervist i felespill og fløytespill, og han komponerte. Blant annet har han komponert noe som han kallet Nordens blomst, og den ble spilt da når vi hadde avduking av dette her minnesmerket. Ellers bygde han flere båter, og den siste båten hadde han planer om å få med seg folk og reise til øde øy og skipa et samfunn med høye moralske normer, fordi at han var mot både tobakk og alkohol, hevn og hat var han mot, og han var mot kjønnsdans, som han kaller det.
Så han prøvde å hyre mannskap. Han skulle jo selv være høvding da, men det ble noe aldri noe av denne der turen. Og han, men så var han jo amerikaner, slik at under krigen så ble han teken av tyskerne og sendt til Tyskland og satt i fengsel. Han satt ikke i konsentrasjonsleir. Og når han kom tilbake, da var han ganske svekka, slik at han døde i 1946. Og da var det en stor gravferd. Denne originalen som bodde på Vikjøy. Hvor bodde han på Vikjøy? Han bodde omtrent der, så den der pumpehuset er. Ja. Der, dette der, hva skal man si, tavla eller bilder av han er. Ja. Men det er jo gått vekk i dag da, ja, huset. Ja. Ja, hvis vi, og så er det jo da å nevne at det er jo mange slike smale gangveier mellom hus og nøst på Vikjøy. Og da blir her lokalt kallet smått. Andre plasser så kaller det jo smau, ikke sant? Eller jail, eller noe. Og hvis vi da går opp i Gargjøno, en av disse småtti, og går ned Vikja, så kommer vi jo til et interessant hus som blir kallet Voss-Anders-huset. Og det er interessant fordi at det er det eneste attværende huset som der det er bostad i ene enden, og så er det Sauafjås i den andre enden. Og da ser han jo med en liten dør inn til fjosen. Og huset er jo forholdsvis lite. Når man tenker på at de hadde store unge flokk, 7-8 unge. Og typisk, som var vanlig på huset på Vikjøy, så er det 12 tak. For det var jo billigt, og altså det var mye arbeid å leie i 12 tak, men da gikk ofte folk i lag. Og det var ikke så godt å få tak i hedle eller skifertak, så det var mer, hva skal du si, de mer velstående som hadde slikt tak på den tid. Og noe annet som en kan legge et merke til med Voss Anders huset, det er at bak huset så er det en flata, eller altså der de dyrker poteter. Og det var ganske vanlig. Hvis vi tenker hvordan en vanlig øyrebeboer hadde det på den tid, så var det da at han kanskje var i arbeid i ånden av bønde, men gikk kanskje arbeidsledig i del av året. Mange hadde en sau eller to, ofte i kjedleren under huset, og mange hadde griser, så fisker de mye, ikke sant? Og mange hadde faste bønder som de leverte fisk til, og kanskje fikk mjøl og kjøt tilbake, så det var en slags bytehandel. Og så dyrket de poteter, enten de hadde en liten flekk, akkurat flekk selv, eller de legde jo bønden. Men dette å finne fôr til sauen, da kunne jo ofte være problematisk, fordi at de eide jo ikke jord. Så da var det å slå langt opp i liaden, eller der bønden ikke slå. Så det kunne ofte være ganske utfordrende å skaffe fôr til sauen. Eller så kan han jo altså det bodde jo mange håndverkere på Øyri da. Det var både smia, og det var skomakere, skreddere og syerske. Og så de greide seg jo noklunde. Og det er jo rart å tenke på hvor mange skomakere det var på Øyri. Det er jo ikke skomakere her nå lenger. Og disse skomakerverkstaden før, det var jo litt i
interessante for å liksom fortelle litt om det gamle arbeidslivet, fordi at skomakeren satt der, og folk kom innom og sette seg ned og pratet med skomakeren, men han fortsette å jobbe, så hele den der sosiale biten rundt det gamle arbeidslivet, det jo vekke i dag. Men vi snakket om dette å ha arbeid, altså det må jo nevnes to arbeidsplasser som kom på Vikjøyri, eller Vettløyri, begge kom i 1920. Da var det startet en hermetikkfabrikk, som er der som Røyvik bygg og betong er i dag. Og denne hermetikkfabrikken, der la de ned brisling i boksa. Og der var det altså drift fra april og ut i september. Og da var det oppi kanskje 60 som arbeidde der. Og da var både kvinner og menn, ja, og faktisk ganske unge kunne få jobb der også. Og det var ikke vel sett at det var folk oppi fra bygden som kom og fikk seg arbeid der. Det var liksom øyringene sin arbeidsplass. Så det var kjærkommet for mange, og en av de som jobber der, som er død nå, han fortalte da at han var så stolt når han hadde fått sin første løn. Det var å springe bort til Mattisjoen og kjøpe seg blåe tøysko. Og det var jo noe slike, de som er litt eldre hoksade, så det er blåe tøysko med hvite botten som mange hadde da på den tiden, og det var, i dag er det tusen og mer sorta. Det var den ene arbeidsplassen som kom. 1920, så var det trivarefabrikk som kom, og der var det også faktisk oppe i 20 arbeidsplasser. Og der lager jeg møbler og drev etter hvert med skjering og sagbruk. Så det er klart at det betydde mye. Og det er jo litt rart å tenke på at begge disse der arbeidsplassene eller kom på Vettløyri. Og senere kom jo Vik Verk der, ikke sant? Så, og i dag er jo liksom industriområdet på Vettløyri og tett ved Elvi på den andre siden av Vikjå. Ja, Vikjå, når vi er inne på det, det er jo forholdsvis bra lakseelv, fiskeelv. Så der blir jo fisket fra midt i juni til midt i september. Så der bør jo absolutt nevnes. Der var jo en gammel trebru litt lenger mot sør enn den betongbru som er i dag. Og, der var det utført mye klesvask. Finner den helt seg der og vaska og skålte kledene. Sitt flere bilder. Det var jo vanlig å nytte Vikjå til klesvask da. Gav vi, eller så når vi snakket om det her Voss Andershuset, så er det jo litt artig å se på det huset som står vis-a-vis Voss Andershuset, der han Sverre Fjærestad bor i dag. Da huset ble jo flyttet uten at den tok den ned. Det stod opprinnelig opp ved meieriet, så det var flyttet med bulldozer som drog huset på tømmerstokker ned dit, og det hadde jo ikke vært mulig hvis ikke det var for at det var et tømret hus. Og dette der huset ble da, altså grunnmuren hadde de jo støpt og gjort klar da. Så, men så visste det seg da at de hadde beregnet litt feil, slik at grunnmuren ble
var støpt litt for korte, så da måtte de ordne med senere, og de gikk her opp og fikk flytte huset lite grann det. Og dette, de som bodde der da, Karlsen-familien, der drev mor i å lage middag på kjøkkenet, og hun merket ikke noe, men hun tykte da, var så merkelig for når telefonstolpen utenfor kjøkkenvinduet var kommet så mye nærere huset da. Så dette var vel, ja, var det i 57 eller 59, dette huset ble flyttet. Ja, da var vi kommet til der bedehuset stod tidligere. Det er bygd på akkurat samme tomten som nå Kurt Arne bor. Og her var altså bedehus frem til, ja, var vel rundt 2000. Det ble da rivet, og det ble bygd på 1890-tallet, og bedehuset var mye nytta, blant annet til selvsagt religiøse møter, men det har vært brukt i mange funksjoner opp gjennom tiden. Her har vært konfirmantforebuing, og her har ikke minst vært basara, og her har vært gravferde. Og så her stod altså bilhuset, og lenger nere mot riksvegen stod jo Frelsesarmeen. Og tidligere så var her jo fast stasjonerte offiserer, som jeg har nevnt, og de drev jo blant annet søndagsskole med voldsomt stort oppmøte. Jeg har selv gått på søndagsskolen der, og det var så mange der at de måtte dele det i to, at det var en yngre gruppe og en eldre gruppe. Og hver gang vi møtte, så fikk vi stempel i en bok eller innlimt stjerne. Og det var om å gjøre da, og ha vært der så mange ganger at vi nådde opp i første premien. Det var jo selvsagt søndagsskole senere også, men det var særlig populært, tror jeg, før fjernsynet kom. Noe annet som bør nevne når vi står her utenfor bedehuset, det er at rett nord for bedehuset, der ligger det et lite hus modernisert i dag, men her bodde altså oldefar til bokseren Ole Klemetsen. Han kom til Vik som blekkenslager. Han var innvandrer fra Sverige, han var fant eller splint, eller hadde tid i reisende, kom vi kan si. Og han kom her og slå seg ned på Øyri og drev yrket sitt. Og han ble, ja, hva skal du si, vel ansett i bygden selv, men det er jo mange historier etter han da, men han hadde jo flere unger da, og ungene var kjente for å være voldsomt spreke. De gikk på hendene og var turnere, og men så på slutten av 20-tallet så flyttet de fra Vik og til Stavanger. Og han, Ole Klemetsen, er nok fullt klar over at altså oldefaren har bodd i Vik, og her bestefaras gikk på skole og ble konfirmert i Vik, og faras Ole, han, Jon, han har jeg snakket med, og han hadde vært tilbake til Vik, og så de kjente godt i dette at forfedrene hadde bodd her i Vik. Og det er som sagt mange historier etter han Klemet Olsen. Og han drev blant annet og kjøpte opp jobbønden som han potetos liksom reiste til Bergen med, i tillegg til det å være blekkenslager. Kan vi være vestuve, så er det jo et annet karakteristisk hus. Det er jo Fiskegulehuset, som er det minste huset på Vikjøri. Og det har fått navnet sitt til den siste som bodde der. Hun heter Guri, og hun døde i 1929.
Så etter den tid så har jeg jo ikke bytt folk i huset. Hun, Fiskeguri, hun var gift og bodde på Nordstrand, men så døde mannen. Og da så hun seg ikke, de hadde en husmannsplass, og da så hun seg ikke tjent med å klare å drive den plassen alene. Så da flyttet hun til Øyri og fikk flyttet inn i den der vetla stova. Og det som var vanlig da, det var at de som bodde på Øyri eide ofte ikke grunnen. For det var jo blant annet Sjøtun og Sebø eide jo mye her. Sikkert at de måtte betale leiga, men den leiga betalte de ofte i, folk, i form av arbeid på gården. Så hun arbeidde litt på Sjøtungaren, og visst hadde hun selv. Og det huset, Fiskegurihuset, ble jo pusset opp i forbindelse med kongebesøket her i, var det, 2002 eller hva det var. Opprinnelig så hadde det også 12 tak. Men så ble det bygd litt om på 30-tallet, og det var en stor diskusjon når man restaurerte huset, om man skulle leie på torvtak, eller om man skulle bruke, eller leie slikt tak, så det ble noe som kom på 30-tallet. Så valgte man da. Ellers er det jo å leie merke til at alle huset bortover har liggende panel, fordi at været står jo på oss eller mot den veien mot sør da, mye regn om høstaden, og mange hus er vår som låg på grunnmuren, og hvis den da hadde, og da er det lett for at da plankene eller kledningen råtner, men har du da liggende kledning, så kan du bare skifte det nederste bordet, men har du stående så må du skifte alt. Går vi videre mot vest, så kommer vi jo forbi den siste skomakerverkstaden i Vik, der det er fullt utstyrt ja, med fullt utstyrt verkstad der. Og den siste som drev der, det var jo han Andersen, og han fikk seg jo arbeid på Vikverk da, men han drev jo litt skomaker arbeid i hvert fall til slutten av 70-tallet, kanskje inn på 1980-tallet, men han sa jo da at hvis folk skulle betale han en times betaling som andre, så kunne de like godt kjøpe nye sko. Men det som også er spesielt med han, det er jo at han var skomaker og heter Andersen, og han spilte tuba i musikklaget i Vik, akkurat slik som han skomaker Andersen i den serien på fjernsynet. Videre forbi den gamle skomakerbutikken, så kommer vi jo til Larsenhuset, som er et av de husene som skiler seg ut, fordi at det var ikke slik som du ser tradisjonelle små hus på Vikjøret med 12 tak, og det var bygd av han snikkeren Jan Ludolf Lund fra Bergen, som har bygd flere hus både i Vik og i Sogndal og Lærdal, og det er ganske karakteristiske de husene han utformet. Av andre hus i bygden så er det jo Lensmannsgarden i Bø, og så var det huset som stod i Kaulhagen, og hvis den ser på det huset, Larsenhuset, som er vårt restaurert av Ottar Vik og Knut Iversen, de hadde jo fått moderne vinduer uten sprosse, de sette jo inn slike vinduer som var opprinnelige, og der er profilerte hjørnebord, og det er svei på taket, og det er flott inngangsdør med sånn glass over der, og der fant de oppe på loftet når de restaurerte. Og da når de skulle velge farger inne, så prøvde de å finne ut hvilke farger som var brukt da på 1840-tallet, for det var jo bygd tidligere på 1840-tallet etter branden i 1838. Og de også måtte få spesialbestidlet både golvliste og takliste, for det var profilerte på en slik måte at de
ikke slik som moderne golv og taklister. Og når vi står framfor Larsenhuset, så er vi jo der som i dag heter Dampen. Og bak der var det jo tidligere et bakeri som var et dampbakeri, som til slutt Måns Thorsen og drev. Og det bakeriet, de leverte jo da til butikkene i Vik. Men i tillegg så hadde jo samvirket i en periode en egen bakeri. Og det var et voldsomt lite bakeri som stod mellom de to husene som ligger rett bak Gullsmeden i dag. Og det var lite bakerier, og det var kallet samvirkebakeriet, og fordi de leverte, det var samvirke som eide det. Og de, det ble jo sagt at når de skulle hadde stekt brød og boller og slikt, så setter de det ut på gjerdet der til avkjøling. Og da var det russen, en søkjønn meg, hengde opp plakat der det stod «Verdens minste bakeri, sett brøda ut i det fri». Og spørs om mattilsynet har godkjent det i dag da. Men dette dampbakeriet til han Måns Thorsen, det var jo altså før jul så let han folk få komme der og kunne lage seg og steike julekake. Da var det jo viktig å ha minst sju sorter tidligere. Og ellers var jeg jo kjent for noen spesialitet, noe som heter bondetibrød, som mange har liksom yngst og fått tilbake. Det var litt store, og det var mye mat i det, og det var sikkert populært for bøndene. Det var vel kanskje derfor det ble kallet bondetibrød da. Og jeg husker jo da, om morgenen og brød var ferdige, så ble de kjørte ut på åpig kjære til butikkene på Øyri, og den fantastiske gode smaken som, nei, luftig som bredde seg over Vikjøri da, og det var, ja, det minnes med glede, kan man si, eller, ja, var litt spesielt. Og da er vi jo kommet tilbake til hovedgata, og nå har vi jo Blix Hotel som ligger der. Tidligere så var det jo Hoppstock Hotel da. Der så, og Hoppstock Hotel da startet jo i 1847, kom Hoppstockeren til Vik, kjøpte gjestgivergaren og gjestgiveriet, og drev med hotellet. Og der så var og voldsomt spesielt med det gamle hotellet, da var jo at de hadde en hage sør for hotellet, der det er parkeringsplass i dag, kan du si. Og det var jo voldsomt flott med den der grønne idyllen midt nede i sentrum i Vik, med ja, det var altså gangveger der, det var sånne små lysthus, og det var frukttri, og det var mye blomster og bærbuske, og det var benke, og så det var en, det er nok mange som minnes den der Hoppstockhagen med Vemo, hvordan det var midt nede i sentrum av Vik. Mellom Blix Hotel og meieriet så ligger det jo et hus, og da knyter seg jo en spesiell historie til det, fordi at der vokste Sverre Risnes opp, som var justisminister under krigen. Faren hans var politimeister i Sogn og bodde i Vik. Og han, Sverre Risnes, han var jo utdannet jurist, og ble justisminister,
Vart selvsagt teken etter krigen, og han, han forventet jo da at han ville få dødsstraff også, som mange av de andre topparen. Men han slapp jo unna fordi han vart erklært sinnssyk eller galen, og så han havna jo på Reitgjerdet og var der i mange år, og det har jo kommet ut bok om han etterpå, som heter Gal mann til rett tid, og det blir jo spekulert om ikke han lurde rettsvesenet og spilte galen. Så når han hadde vært på Reitgjerdet da, så var han utplassert på noe gardsbruk i Norge, så fikk han atte passet sitt, og da reiste han til Italia og var på Sicilia, lærte seg italiensk og ble æresborger der nede i en by på Sicilia. Og så senere, så etter da, så reiste han til Østerrike og bodde jo enkja etter en som han kjente fra før. Så han hadde et voldsomt vitalt liv etter han var vårt en pensjonist også. Så det er en var en spesiell person, denne Sverre Risnes. Og det er jo ikke lenge siden det var sendt et intervju med han på radio, og da ble han jo spurt om hvordan han så på Vidkun Quisling, og da var det tydelig at han hadde ikke forandret mening, fordi at han han har så opp til Vidkun Quisling, og han var liksom på nivå med Ora Haraldsson og Olav den Heilage, fortalte han da. Dette var jo selvsagt intervju som var teket på 80-tallet, fordi han døde vel i, på slutten av 80-tallet, han Sverre Risnes. Så det, det er jo litt spesielt da, at justisministeren under krigen var fra Vik, og nå kan jeg ikke akkurat si at Gullbrand Lunde, som var propagandaminister, var fra Vik, men han, bestefaren, eller, de var jo fra Vik, og han var mye i Vik i ferie, og var god venn med Sverre Risnes, slik at han hadde i hvert fall etterrøte i Vik da. Så det er litt spesielt at det er en liten plass hvor Vik hadde, hvis vi strekker av litt langt, to ministrer under krigen. Ja. Selv om det er kanskje ikke akkurat noe å være stolt til. Meieri i Vik, det er under den her tiende paraplyen. Og det er jo eneste plassen i Norge og landet, nei, og verden, der det blir produsert gammel ost. Og det var jo en diskusjon da når det stod mellom Vik og Østersø i sin tid, så ble Vik valgt for å produsere gammel ost. Så på meieri i dag, så er det vel kanskje rundt 15-10 set, og det som blir produsert der, det er jo da gammel ost, mulsa og bringebærjus. Så, og så har jeg jo en ostebar der, som er nå ganske bra besøkt, i hvert fall i sommerhalvåret, og det er fint å sitte ute der når det er fint vær. Så det er jo en populær serveringsplass i Vik, kan vi si. Nå er det jo slik at gammelosten i gamle dager har vært produsert mye på Stølaren, men som sagt, nå er det eneste Vik som produserer, og salget har jo gått mye ned i forhold til tidligere da, men det er jo en voldsom sunn ost, ikke sant, under 1% fett, og det inneholder ketosan, og slik at det er bra for blodtrykket og kolesterolen, så det er voldsom sunn ost. Og gammelosten, han er når han blir selget, så er han en voldsom ferske ost. Så det har, at det heter gammel ost, har ikke noe med det å gjøre. Han kan selges etter 10-14 dager. Og så tåler han å fryses,
För det att det, och då stoppa in mognadsprocessen, eller så blir våra starkare och starkare smak av denna gamla ost när han blir gammal. Så det blir ju spännande att se framöver, för som sagt, salget har gått mycket ner i förhållande till där det var en gång.